Rull rundt. Ja, rull rundt. Rull rundt. Ja! Blink. Rull rundt. Ja! Ja, blink. Vis noe andre trikk sånn. Jeg hørte ikke noen si angrip pus. Uppi, kom her. Sitt. Nei. Ja. Åh, det springer deg. Gi lam. Ja. Vent. Vær så god. Vær så god. Vær så god. Ja, flink jente. Jeg er ikke flink.